Varg Vikenes, født 11.2.73, dømmes til en straff av fengsel i 21 år. Vikenes ble dømt for overlagt drap. I tillegg ble han dømt for å ha tent på Holmenkollen kapell i Oslo, Skjold kirke i Rogaland, Åsane kirke i Bergen, og for forsøk på ildspåsettelse av Storetveit kirkes klokketårn i Bergen.